Hei. Jeg var litt overrasket da du spurte om vi skulle møte så fort, da. Du virket hyggelig. Ja, jeg tenkte jo hvorfor ikke. Er det litt tidlig å dra på tur sammen? Ja, poenget mitt er jeg vil at man skal møtes uansett. Ha, ha. Wow. Men ikke det helt sånn? Pluss, jeg har hund. Så koselig. Hva slags? Sulten? Det er kanskje ikke så mange som har lyst til å dra ut meg etter at de finner ut... Er det en fetisj-greie? Nei. Han er kjekk. Litt genert. Men på en sånn charmerende måte. Skal du alltid være med, da? Og så skal du la en liten bagatell stoppe deg fra møtet han. Bare fordi han har en venn med en mobilitet utenom normalen. Hei! Gå vekk! Jeg prøvde å forklare det. Jeg sa jeg hadde en hund. Hva du sa du hadde en hund? Ikke fucking menneske i en hundedrakt. Frank! La ned! Jaaa!